Ja, hola amigos. Ja, hvis noen lurer på hvor syklene står nå, så skal vi avsløre det veldig fort. Det altså på Harley-Davidson-senteret i Merida. Vi har tatt turen her til for å spise litt god mat, og ja, egentlig har vi ikke gjort det. Vi var egentlig ute og sykle, og så kom vi i nærheten av Harley-Davidson-senteret. Og så tenkte vi at vi kunne godt spise litt god mat. For det har de her. Veldig bra mat. Ikke så dyrt heller. Sånn som bildet her viser, så er det blitt litt is i luften. Men det er ikke noe stort problem. Rett og slett så påverker den en gang. For vi har 21 grader. Ja, det er ikke så gale det. Midt på vinteren holdt de på seg. Vi synes jo at det er vår, men i Norge har jo inntrykk av at det fremdeles må kalles for vinter. Ja, nå har det skjedd mye spennende i Merida. Den gode gamle favoritt-karaokebaren vår, Sinatra, har faktisk nyåpnet i nytt lokale. Så det har vi vært 2 dager på rad nå. Det er enormt kjekt. Litt lite folk som vet om plassen ennå, men det er jo ikke så løye da, for det har vært åpent i 3 dager. Så nå skal det være stengt frem til onsdag, for det er en del ting som må gjøres. Og så skal det være åpent onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Og så skal det være stengt søndag og mandag og tirsdag igjen. Og deretter så skal Sinatra gå tilbake til sitt vanlige åpningsmønster med åpent 6 dager i uken. 6 dager i uken, så det ser vi frem til. En annen ting som vi ser frem til, det er faktisk i dag. Ja. I går kveld så ringte Rolf. Hippie Rolf holdt de på å si. Rolf Ivar Oftedal. Han som var med på den første turen vi hadde her til Extra Madura for mange, mange år siden. Og han sa at han var i Portugal. Det vil si, jeg fant ut at han var i Portugal. Jeg tippte det. Jeg synes jeg var litt synskudd. Det er en annen historie. Ja, Portugal, det er jo ganske nær da. Så de kom en tur innom oss i ettermiddag kveld. Så det skal jo bli veldig kjekt. Både Rolf og Hanne kom innom. Det gleder vi oss til. Ja. Så, ja, det er vel egentlig alt jeg har å si i denne omgang. 2 kjekke ting på en gang. Det er nesten sånn kinderegg det. Kinderegg, hva er det? Før i tiden så var det i det minste en liten praktisk boks til oppbevaring av ymse ting. Men i dag så er jo det faktisk ikke mulig å bruke det til noen ting. Lekene kan du ikke leke med, og sjokoladen er grusom i smak. Ja, det var en avsporing. Det er ingenting med saken her. Snakkes. Vi har en fantastisk dag. Håper du også har det.